Asker og Bærum Trafikksikkerhetsforening har siden 1974 laget flere filmer om skoleveien. Denne filmen viser trafikkforholdene ved Jansløkka skole i Asker i mai-juni 1976. I en lokal gallup foretatt av foreningen i 1972 viste hvilke arbeidsområder som bør prioriteres. Arbeidet for sikrere skoleveier kom på førsteplass, og dette har foreningen gitt stor oppmerksomhet. Filming fra bil i fart gir et godt inntrykk av forholdene på Kirkeveien på vei mot Jansløkka skole. Filmen var ferdig i september 1976 og ble vist for samtlige klasser på skolen og på foreldremøter. Filmen var uten lyd, men skolens trafikklærer utarbeidet et ark med stikkord om filmen og hva som burde kommenteres, slik at kommentarene ble tilpasset publikum. I alt ble filmen sett av 161 av ca. 400 foresatte. Drosjene respekterte i liten grad gangfeltet og trafikken til skolen. Disse sjåførene burde heller stoppe ved Vogelius-støtten. Elever med beinskader kan kjøres inn fra Semsveien og settes av eller hentes ved Leskuret. Noen foreldre opptrer ubetenksomt når de kjører barn til skolen. Gangfeltet blir ofte ikke respektert. Elevene burde ikke settes av i nærheten av gangfeltet eller i krysset Kirkeveien ganger Haugboveien. Dette burde skje ved Vogeliusstøtten eller et godt stykke ned i Haugboveien. Ungdomsskolens elever, som tidligere var Jansløkka-elever, viste at de neglisjerte det meste av det de hadde lært av trafikkunnskap på barneskolen.
Rektor Jonsen sa en melding til foreldrene at filmen viste at skolens elever oppførte seg pent i skolens nærhet. Men utenfor skolens synsfelt oppførte syklistene seg sjokkerende i trafikken. Foreldre burde derfor jakta egne barns oppførsel i trafikken utenfor skolens nærområde. Foreldrene viste stor interesse for filmen og trafikkforholdene på skoleveien, noe som klart kom til uttrykk i samtaler. Blant annet ble det pekt på flere ting som kunne gjøre skoleveien tryggere.